Don't say darling, cause you'll fail. Denne filmen, den har et mål. Den skal gi markedsførere eller eiere en rekke med tips og råd som de kan bruke i sin markedsføring. Dette er ikke et egotripp. Det er en dokumentasjon på min reise i det som for meg er et helt nytt konsept. Det er litt sånn forvirrende også for meg med dette konseptet. For jeg kan kalle det for flere ting. Jeg kan kalle det for storytelling, jeg kan kalle det for dokumarketing, jeg kan kalle det for content marketing, jeg kan kalle det for inbound marketing. For 10 år så holder jeg på med en bok som jeg har kalt for storytelling. Den boken den er fulgt opp av tips og litt sånn forklaringer av disse her forskjellige begrepene. Filmerne, de er helt gratis. De kan du se på min Facebook-side eller på mine nettsider. Og det er dette er frøet som jeg sår til deg. Og jeg håper at det vokser opp og gir deg en kjempestor gevinst. Da har jeg nådd målet mitt. Hvis disse filmene gir noe mening for deg, så håper jeg at du kan bestille den e-boken når den blir ferdig en gang i begynnelsen av 2019. Det eneste jeg ber om i retur, det er at jeg får en e-postadresse av deg. Den e-postadressen vil jeg bruke til å gi deg mer gratis råd og tips. Da ønsker jeg deg lykke til med slutten av dette året, og så ønsker jeg deg et fantastisk nytt år.